Ja, det var en stor ære å få slippe inn her. En fantastisk utstilling. Av erfaring, du skal ikke slite ut folk. Jeg skal bare synge 4 vers. Av en sang, jeg har vært under å synge inn en CD, og når jeg klarer, så må alle klare. Husk det. Ja. Den heter Mari Blue. Det handler om en som har kommet også. Det gikk ikke helt bra, men det gikk bra til slutt. Ja. Orkesteren mitt er Estoferi, som har prøvd å... Jeg må spille med... Mick Jagger sa at rock and roll, det er 1, 2, 3, godt fotty. Og hvis jeg har lyst til å kaste tomat og egg, så kan jeg bare gjøre det, for det er rock and roll. Men ikke kast mursteiner, for jeg har mye å gjøre. Ja, jeg heter Mari Blue. Du vet, Bob Dylan, han var den første som vågte å synge falskt. Så nå tar jeg igjen. Weite, wat melden met je maas. Oké, weite, wat al verraten met je fjaas. Oké, weit op gaat de eten voor mange glas. Oh, met mange glas blir det ofte melden met je fjaas. Men alt det du høyrer og ser, det må ikke du tro. For jeg vunner alt dette, nå er det over en Mari Blue. Det er ikke for noe vi prøver på meg å få has. Men håpet er grønn som vårens lyseste glas. Ah, du ikke knuser med hjerte i 10.000 knas. Det er samme jorden, det må du ikke på tru. Så vunner jeg dette, nå er det over Mari Blue. Ofte veldig mye vas. Men den her var siste gang, den var med tru. Min utur på den breie vei for alltid er over Mari Blue. Du vet at dette her stod i dyktet som du las. At den som har hjertet kan ende med allting, allting går i knas. Da jeg famlet meg frem til et hus med min kjære kompass. Da jeg så om du hadde hengt opp et lake framfor ditt glas. Og på laken du stod skrevet med kålsvart i ansiktgrue. Forsvinn! Det må se noe over fra Mari Blue. Da jeg famlet meg frem til et hus med min kjære kompass. Da jeg så du hadde gjent med laken fra før ditt glas. Og på laken det stod skrevet med kålsvart i ansiktgrue. Forsvinn, det med oss er nå over fra Mari Blue.